ønske velkommen til webinar om arbeidstid i skolen. Mitt navn er Bjørn Bolstad. Jeg jobber som seniorrådgiver i enheten FIX og skal være din programleder i dette webinaret. I løpet av webinaret vil du møte flere ansatte i skolen. Du vil møte Jo Helge Schei, som er lektor ved Valle Hoven videregående skole i Oslo. Du vil møte to personer fra Hammer skole i Lørenskog, nemlig rektor Mette Noreng og lærer og tillitsvalgt Are Helgesen. Du vil møte to personer fra Fyrstikkalléen skole i Oslo, nemlig Mari Indregård, som er rektor, og Maria Skarsbo Moen, som er tillitsvalgt. Og du vil også møte Eli Trondsmo, som er postdoktor ved Universitetet i Oslo, som altså vil gi forskerstemmen inn i dette temaet. Som annonsert så ønsker vi å belyse arbeidstid i skolen. For 4 uker siden hadde vi et webinar som kretset om noe av det samme. Da snakket vi mer om strukturene og organiseringen av arbeidstiden. I dag skal vi prøve å snakke litt mer om innholdet. Vi kommer også til å berøre strukturene. Og dere vet sikkert at arbeidstid i skolen, den er regulert gjennom en arbeidstidsavtale som heter SFS 2213. Men vi ønsker ikke i dag primært å drøfte denne arbeidstidsavtalen. Derfor har vi ikke invitert partene i arbeidslivet til dette webinaret. Det er ikke et webinar der vi primært skal drøfte arbeidstiden, hvor mye tid som skal bindes, eller hvor mye tid som lærere skal kunne disponere individuelt og så videre. Men vi ønsker å prøve å gå inn i kvaliteten på arbeidstiden. Jeg har på skjermen hentet opp en setning fra arbeidstidsavtalen, som altså er en sentralt fremforhandlet avtale som man gjør lokale forhandlinger på den enkelte skole. Denne setningen står i paragraf 3, som er formålet med arbeidstidsavtalen, og dermed formålet med bruken av arbeidstid. Og det står at arbeidstidsavtalen skal bidra til størst mulig profesjonalitet i lærernes yrkesutøvelse, slik at opplæringstilbudet til elevene blir best mulig. Og med dette bakteppet så stiller vi kanskje spørsmålet til våre bidragsytere, hvordan arbeidstiden kan bidra til økt profesjonalitet, slik at opplæringstilbudet til elevene blir best mulig. Og vi skal slippe til lærerstemmen først. Og som sagt, det er Jo Helge Schei, som jobber som lektor ved Valle Hoven videregående skole. Jo er absolutt en oppmerksom på profesjonalitet og profesjonalisering av lærere i skolen, men han skal få lov å starte med en betraktning som kanskje er et oppspill til de videre bidragene. Jeg håper du kan slå på kameraet ditt, Jo, og så møter vi deg. Ja, nå er kameraet mitt på, for så vidt jeg kan se. Men ja, da, det er riktig. Ja. Da skal jeg også få pinna deg riktig, så skal vi få dette på plass. Vær så god, Jo. Ordet er ditt. Takk. Jeg skal, som sagt, prøve å problematisere dette med arbeidstid og samarbeid i skolen litt. Men det er viktig for meg å starte med utgangspunktet at profesjonsfellesskapet og samarbeid i skolen er veldig viktig. Jeg er virkelig på ingen måte tilhenger av at hver lærer og lektor skal sitte hver for seg og i hvert sitt klasserom og ikke snakke sammen. Tvert imot, det er veldig givende å jobbe sammen med andre og bli del av en profesjon. Og her har læreryrket etter mitt syn veldig mye å gå på. Nå skal jeg likevel problematisere noe ved dette samarbeidet i det jeg skal si, og det skal jeg gjøre gjennom å stille noen spørsmål. Det første spørsmålet jeg stiller er, hva sier organiseringen på din skole om læreryrket? Altså, er lærerne forskjellige her? Har deres kompetanse og erfaring noe å si for måten skolen er organisert på? Eller er læreren
lærerne en enhet. Jeg har til og med tillatt meg å skrive en grå masse. Finnes det en form for karriereveier på din skole? Brukes lærerne sin kompetanse? Og det tror jeg har veldig mye med attraktiviteten til yrket å gjøre, men også med med elevenes læring i klasserommet, at man kan bruke folk og det de kan. Det andre spørsmålet, så enkelt som dette, hvor mange møter har man på din skole? Hvor mange møter er det mulig å ha i løpet av en uke, og møtene fremdeles er gode? Jeg mener at et møte aller helst må være forberedt. Det må ha en klar agenda, en plan. Det må være tydelig hva man skal med det. Og man bør komme ut av et møte med å ha lært noe, eller hvis det er et driftmøte, altså dette møtet har bidratt til en bedring av det som skal skje i klasserommet fremover. Hvor mange møter er det mulig å ha i løpet av en uke, og det fremdeles har den samme kvaliteten? Det synes jeg er et veldig sånn viktig spørsmål å stille seg i på en måte alle organisasjoner, men kanskje særlig i skolen. Også spørsmålet om disse møtene er jevnt fordelt. Er det noen lærere som sitter på veldig, veldig mange møter, og er det da heldig for denne læreren og for disse elevenes, til den læreren, sin læring? Så kommer det til tredje spørsmålet. Hva er formålet med samarbeidet? Når man snakker om samarbeidet og profesjonsutviklingen som foregår på skolen din, hvordan snakker vi om det? Er det dette man snakker om? Altså, målet med samarbeidet er å skape enhetlig praksis. Eller er det i praksis det som skjer i samarbeidet, at man jobber med gjøre ting, altså med å planlegge undervisning, med å, altså, er målet at ting skal være likt, at vi skal ha de samme vurderingssituasjonene, at vi skal opptre likt i klasserommet, eller er målet læring? Å jobbe med elevers læring, hvordan lærer elever, hvordan kan vi forbedre læringen til noen bestemte elever, men også lærernes læring, hvordan lærer lærere, og hvordan rigges møtene sånn at lærere lærer. Det første her, det tror jeg kanskje er særlig viktig for ferske lærere, at man greier å planlegge sammen, at man får en enhetlig praksis, men etter hvert så kan det være at det ikke er like spennende, og ikke er like formålstjenlig, og at det kanskje toner seg som temmelig overfladisk, hvis det er det som man har som utgangspunkt, at man skal være lik i klasserommet. Og ikke tror jeg det er så veldig heldig for elevene heller alltid. Neste spørsmål. Befinner profesjonsfellesskapet seg bare på skolen, eller finnes det andre arenaer også? Og oppfordres lærerne til å oppsøke sånne andre arenaer, støttes lærere som gjør det, bruker skolen andre instanser enn skolen, enn den her ene skolen, samarbeider man på tvers av skoler, bruker man UH-miljøet, bruker man, ja, hvilke andre instanser trekkes inn i dette profesjonsfellesskapet, på skolen og i samarbeidet. Så til slutt et litt sånn halvveis provoserende spørsmål, som jeg synes er litt viktig å nevne. Gir organiseringen på din skole rom for lærere som går sine egne veier? Og nå er ikke det så veldig inn å tenke på at man skal gjøre det for tiden, men nå mener dette på en veldig positiv måte. Er det mulig å gå sine egne veier på din skole, eller er det sånn at dette samarbeidet virker nivellerende, at alt samarbeid blir ensartet, og at man tenker for likt da?
Så dette var bare noen få sånne tanker, noen spørsmål som var ment som en problematisering av dette med profesjonsfellesskapet I skolen, som jeg tror veldig viktig for å utvikle elevenes læring. Tusen takk for det, Jo. Jeg ba deg jo om å nettopp stille noen spørsmål og kanskje problematisere litt det vi skal snakke om her, og det synes jeg absolutt du har gjort. Jeg tror vi skal, for de som lytter på, presisere at de spørsmålene som Jo nå stiller, disse ikke presentert for de som nå etterpå skal gi noen innspill. Men jeg tror allikevel at de kommer til å belyse og kanskje også delvis besvare spørsmålene som Jo stiller, og du kommer tilbake mot slutten av webinaret, Jo, og skal være med I en samtale. Men vi skal nå med spørsmålene som Jo har presentert for oss, så skal vi bevege oss og besøke to skoler. Vi skal først på en ungdomsskole, Hammer skole, som ligger I Lørenskog kommune. Og der skal vi møte rektor Mette Noreng og lærer og tillitsvalgt Are Helgesen. Og dere skal si noe om hvordan dere har tenkt omkring arbeidstid og organisering av dette på deres skole. Vær så god. Ja, hei. Jeg altså Mette og rektor på Hammer skole. Og vi har jobbet med profesjonalisering og strukturering av vårt personale gjennom mange år og funnet en løsning som passer for oss. Hammer skole ligger I Lørenskog, og jeg tenker at det litt vesentlig å si noe om hvem vi fordi hvem vi og hvilken type skole vi og hvor I Norge vi og alt dette handler om også å finne gode møtearenaer som I møte ser det behovet akkurat vi har. Her står det litt om hvem vi Vi en sånn middelstor skole, fire paralleller, har cirka 30 lærere. 50-50 menn og damer, en teambasert lederstab med rektor, assisterende rektor og en inspektør, pluss en rådgiver som også med oss. Så har vi en saksbehandler heldigvis som hjelper oss med, tre teamledere som leder hvert sitt trinn. Alle på vår skole kontaktlærere. Det tenker jeg også viktig I denne sammenheng. Vi har 12 profesjonelle veiledere som bistår hver sine læringsfellesskap. Vi har 7 lærerspesialister som vi før kalte fagkoordinatorer som nå leder hvert sitt fagteam. Vi har PPT en dag hos oss I uka og en helsesykepleier mange dager I uka som hjelper oss. Så med dette bakteppet så tenker jeg at det vi begynte med når vi skulle lage oss en struktur på vår skole var å finne ut hvorfor det var viktig å ha en god arbeidstidsavtale på plass. For hva nå det oppdraget vi skal løse sammen, hva det? Og jeg tenker at det kanskje min viktigste jobb som leder å oversette og begrunne dette oppdraget overfor personalet. Og hjelpe lærerne med også å forstå og se hele bildet og ikke bare sitt eget klasserom og sitt neste kompetansemål for vår nye lærerrolle, den tenker vi ganske vesentlig større enn kun undervisning. Og disse punktene vi har tatt med oss her, det sier kanskje noe om også bakteppet som man må ha med seg når man drøfter en organisering av arbeidstiden vår. Ja. Dette bakteppet som jeg sier med at skole har fått en helt annen rolle I vårt samfunn enn man kanskje tidligere hadde. Og at kompleksiteten I skolen ganske annerledes nå, og I hvert fall der vi hører hjemme. Og jeg vil så gå så langt tilbake som å snakke om HVPU-reformen. Alle har nå rett til nærskole uansett hvilke forutsetninger man har. Man har lagt ned alle spesialskoler. Man fikk reform 94, hvor alle nå skal inn på videregående skole. Hvordan skal vi lykkes med å få dem igjennom der? Vi har hatt masse innvandring. Vi her bor I en kommune som har landets største andel innvandrere. Vi har en høy grad av mobilitet I vår kommune med kanskje Europas største utbygging med
med en folketillväxt som är väldigt väldigt stor. Så har vi också fått nya forskrifter med genom en ny läroplan I det sista. Det kommer ju med jämna mellanrum. Det ska vi samarbeta om. Och så har vi kanske det allra viktigaste ändringen I vår skola I de sista tida, det är denna ökade vikta på individuella rättigheter för eleverna och speciellt paragraf 9A som ger var och en av oss både mig som rektor men också var enkelt lärare ett personligt ansvar för att ivareta alla eleverna. Så detta har vi brukt ganska mycket tid på att snacka om och vi har en väldigt omförent förståelse med dette bakteppet om vad som är vårt uppdrag att det inte kun handlar om att planlägga, genomföra och värdera undervisning men det handlar också om att vara trygg på att de alla de barna som vi har med väldigt stora speciella behov att det inte sker något allvarligt galt med dem så att var enkelt lärare kan sitta med ett ansvar som de inte ser räckvidden av. Så det vill ju I vart fall jag anbefala alla att och drøfte dette inngående, hva betyr dette på vår skole, hva vårt oppdrag, hva vi, vår kontekst, hva våre rammer I det hele tatt. Så dette var det vi begynte å diskutere. En omforent forståelse, hvilke oppgaver det da vi skal løse? Hva forventet av oss? Hva forventer publikum? Hva slags kompleksitet? Hva slags behov det vi har? For det det vi skal løse. Og så hvordan vi vil løse dem. Skal de løses individuelt? Skal de løses kollektivt? Hvilken struktur trenger vi da for å legge til rette for å skape oss handlingsrom så vi ikke blir styrt av en handlingstvang hele tiden? Hvilke profesjonsfellesskap trenger vi? Og hva slags ledelse, ikke minst det hensiktsmessig, for det jo høyt utdannede mennesker vi snakker om her. Det må være en ramme som drøftes, men innholdet I den ramma må jo være en delta I. Og så det hvilke rammer vi har, lover, forskrifter, styringsverktøy og avtaler, som jo dette SFS-tariffavtalen en del av. Men det bare en bit, en liten bit I det vi skal levere på. Det veldig mye andre enn akkurat denne tariffavtalen som skal styre oss, og det tror jeg trenger en god oversettelse da, for at alle skal kunne forstå det. Så dette vårt organisasjonskart, og det svarer kanskje litt på hva Jo spurte om I går, hvilke arenaer og møter og sånn det skal være på taver. Men vi har vår ledergruppe, men vi har ulike profesjonsfellesskap hos oss som ganske likstilt. Vi passer på at det flere kryssende linjer I alle sånn at man kan hjelpe hverandre. En omforent praksis I alle fag, en omforent vurderingspraksis vi har. Et SOSPED-team som deltar I å påse at arbeidet rundt de elevene som tilknyttet den pakka der blir ivaretatt. Og trinnledere og teamledere der, og ikke minst veilederne våre som et korp som sørger for at vi kan øve på god praksis I klasserommet. Og det verdt til sitt bruk, men det også kryssende linjer og folk sitter I ulike profesjonsfellesskap og får til en helhet og sammenheng I dette. Så tenker jeg at Are kan få overta, så kan han se på hvordan vi da fordeler tida I løpet av uka, for der det noe som fast og noe som variabelt. Supermette, takk skal du ha. Aller først så har jeg bare lyst til å si at vi på Hammer, som alle andre lærere, også kan føle at vi står I bro mellom hensyn til ja, elevers danning, fagprogresjon, trivsel som etternevnte, som skal passe inn I 9 av 4 støper skjea. Og det fører til at vi må prioritere, og vi har behov for å tenke nytt. Det vi har fått til, som vi tenker mye på, at vi har en struktur som bygget rundt oss, sånn at vi skal kunne ivareta alle de oppgavene som vi trenger å gjøre. Dette opplever vi nå som tidsbesparende, og fører til, mener vi da, en høyere kvalitet på de oppgavene som vi gjør. Bare litt sånn praktisk, så har vi en utvidet tilstedeværelse som der den sentrale avtalen jo på minimum 31,5 time. Vi har I arbeidstidsavtalen 34,5 og benytter per nå 34 timer altså I uka. Som først og fremst handler om de morgenmøtene som dere ser som gult ut der.
I tillegg så kan det også være viktig å vite at alle nesten i større eller mindre grad har en vikarressurs i posten sin, som gir oss økt fleksibilitet. Og i all den grad det mulig, det kommer ikke frem i den timeplanen her, så er det lagt rette for fagsamarbeid mellom faglærere på trinn. Så de behovene som, altså vi har egentlig hatt mange behov, og en del av de handler om å utvikle klasseromspraksis. Vi ønsker å lære hverandre, vi har jobbet en del med praktisk variert og inkluderende undervisning, vurdering for læring har vi jobbet med, lokale fagplaner har vi laget, vi har arbeidet med fagfornyelsen, og nå i det siste har vi hatt spesielt fokus på utforskende metodikk. Og den timeplanen som dere ser foran dere, den er da laget for å legge til rette for å møte de behovene. Så på morgenmøtene så handler det først og fremst om å koordinere dagen. Det kan handle om hvis vi skal gjøre noe spesielt, eller det kan handle om vikarbehov, det kan handle om viktige elevsaker som har kommet inn det siste døgnet. Men det som er viktig på morgenmøtet er at vi deler alle oppgavene mellom oss, sånn at alle får jevnest mulig arbeidsbyrde. Hvis ikke vi opplever at det er behov for morgenmøte, så har vi heller ikke et morgenmøte. En gang i uka så har vi, så på mandager har vi det da, teammøte. Der har vi jobbet en del med at det skal være lærende møter, apropos det Jo Helge nevnte. Hvis dere vil vite mer om det, så kan dere gjerne spørre meg om det senere. Det vi gjør på teammøtene er en realisering av virksomhetsplanen som vi har vært med å utarbeide. Og det kan også handle om elevenes ferdighetsutvikling, hva vi skal gjøre i det vi kaller på tverrfaglig tid, som jeg skal komme tilbake til nå snart. Det kan være litt mer inngående elevsaker, og så videre. Vi råder selv over den tiden og bestemmer når vi ønsker å løse ulike oppgaver. Så har vi fellestid. Der jobber vi også med stort sett med utviklingsarbeid, jamfør den virksomhetsplanen. Og så bruker vi den i tillegg til andre oppgaver som vi føler at vi har behov for. Det kan for eksempel være de behovene som jeg nevnte over. Det var det faste. Og så har vi det variable som dere kan se på onsdager, så er valgfag lagt sånn at vi har en halvtime ekstra valgfag hver uke. Det gjør at vi cirka hver sjette uke kan, altså at elevene kan avspasere, og da har vi fagseksjoner. Disse fagseksjonene er ledet av lærerspesialister, og det er blant annet der vi har fått tid til å jobbe omfattende med fagfornyelsen. Vi var med på alle høringene og snakket mye om alt som den prosessen innebar, sånn at vi skulle føle oss så forberedt som overhodet mulig da disse ble rullet ut nå nylig. Vi har også brukt tiden til for eksempel å lage lokale fagplaner da, for å sikre progresjon og en viss grad av likhet, sånn at elevene i hvert fall skal være sikre at de får det samme utgangspunktet. På torsdager så har vi nå laget oss, altså vi har litt sånn timeplanteknisk satt sammen, tatt litt fra ulike fag inn i en økt, der vi også har litt utvidet tilstedeværelse for elevene, hvor vi ønsker å forske på vår egen undervisning. Vi har brukt det mye til utforskende metodikk i det siste, siden det er en gjenganger i fagfornyelsen. Og fordelen med å gjøre det sånn som vi gjør, er at fordi elevene er her litt lenger, så kan vi da etter endt periode, så avspasserer alltid elevene to torsdager, sånn at vi både kan bruke tid på å evaluere hvordan vi syns perioden gikk, og vi kan bruke tiden på å planlegge neste periode. Ja, så det var mye informasjon på kort tid. Jeg skal bare kjapt oppsummere. Er tid til det? Er ikke det, Bjørn? Flott. Oppsummert. Vi forsøker å ha fokus på de oppgavene som skal løses. Og for å gjøre det så snakker vi mye med hverandre, og vi har mye tid og rom til å gjøre det. Vi får da mulighet til å fordele arbeidsoppgaver jevnt. Vi får mulighet til å utvikle effektive arbeidsmetoder, også med tanke på for- og etterarbeid, som vi ønsker å ha mye fokus på. Vi får til kompetanseheving med hele personalet, og så tror ikke jeg at vi jobber noe mer enn andre.
Tusen takk så langt til Mette og Are. Vi har fått inn et spørsmål mens dere snakket som jeg kunne tenke meg å også rette til dere. Jeg vet ikke om Mette og Are skal svare på det. Det er en av våre tidligere som spør hvordan lønnes den utvidede tilstedeværelsen? Jeg vet ikke om du kan si noe om det, Mette? Ja, dette er jo retningslinjer for hvordan man kan få til, fordi det ligger i avtalen mellom partene i arbeidslivet at man kan organisere den arbeidstiden annerledes med en minimumsressurs dersom partene er enige om det på arbeidsplassen. Så det er jo det vi har gjort. Det er jo ikke sånn at læreren hos oss, sånn som også Are sa, jobber noe mer, men vi jobber annerledes og tenker at vi jobber mer effektivt. Altså det ligger ingen særskilt avlønning nettopp fordi dette ligger innenfor lærernes totale arbeidstid, så vidt jeg tolker det. Tusen takk til dere så langt, og som sagt dere som er deltakere, fortsett gjerne å skrive spørsmål, så skal vi se om vi kan få tatt det opp underveis. Vi skal til en annen skole, nemlig Fyrstikkalléen skole som ligger i Oslo, og også her skal vi møte rektor og tillitsvalgt, og også de har erfaringer knyttet til arbeidstid, hvordan de drøfter dette med bruk av arbeidstid. Vi får altså nok et eksempel. Vær så god, Mari Indregård og Maria Skarsbo Moen. Hei, hei. Jeg heter Mari Indregård og jeg er rektor på F21 Fyrstikkalléen skole. Og med meg her har jeg Maria Skarsbo Moen, som er tillitsvalgt. Vi skal snakke litt om våres lokale ATA-arbeidstidsavtale. Men først tenker jeg på å si litt om skolen vår, for den er litt spesiell. F21 er den eneste offentlige kombinerte ungdomsskole og videregående skole i landet. Vi har i hvert fall ikke hørt om noen andre skoler som har den kombinasjonen. Vi er 150 ansatte og i underkant av 1200 elever. Ca. 400 på ungdomsskolen og 800 på videregående. Så vi er jo en stor og kompleks skole som gjør at vi må prioritere knallhardt for å sette retning og oppleve relevans og sammenheng i det vi velger å ha fokus på. Vi ser at det kan være ulike behov på ungdomsskolen og videregående, men vi har en felles avtale for begge skoleslagene, og vi er ei skole, og lærerne hos oss jobber på begge skoleslagene. Noen vil ha sitt hovedvirke på enten videregående eller på ungdomsskolen, men veldig mange jobber på begge skoleslagene. Så du kan være kontaktlærer på 8. trinn, samtidig som du for eksempel underviser i R2 på VG3. Så det som er fellesnevner når vi jobber i medbestemmelsesutvalget med vår lokale arbeidstidsavtale, er å gjøre noen gode valg for hvordan vi skal bruke tiden vår. Og vår arbeidstidsavtale synliggjør hvilke valg og prioriteringer vi har foretatt, sånn at det skal gjøre det enklere å holde fokus i en hektisk skolehverdag. Og utgangspunktet er jo særavtalen om arbeidstid for lærere i Oslo-skolen, med hovedformålet å stimulere til skoleutvikling og samarbeid. Og på F21 har vi i vår lokale arbeidstidsavtale særlig prioritert samarbeid mellom lærerne, altså profesjonsfellesskapet, og satt av tid til elevoppfølging, både på individ- og gruppenivå. Og der er jo en avtale vi har hatt, og vi har liksom justert den litt opp gjennom de årene jeg jobber her. Jeg startet her som assisterende rektor i 2015, og jeg og Maria har jo samarbeidet i MBU i alle de her årene, og den arbeidstidsavtalen, det er noe som fungerer med den, fordi at vi har ikke hatt behov for å gjøre så store justeringer underveis. Så Maria, da kan du ta det litt fra et lærerperspektiv. Hva er det som i vår arbeidstidsavtale som vi tenker fungerer? Ja, jeg tenker at vi med vår arbeidstidsavtale har i fellesskap skriftliggjort hva som er da de viktigste prioriteringene i vår skolehverdag, når det kommer til hva vi skal bruke arbeidstiden vår på,
Og det blir særlig viktig når det topper seg, og det mange oppgaver som kommer samtidig, og ha et dokument i bunnen som sier noe om hvor vi skal holde fokus først og fremst. Og da er det særlig to konkretiseringer av tid lærerne har å bruke, da, som jeg vil ta for meg, som er kontaktlærerjobben og det å jobbe i faglag. Ofte så er det jo dette her en veldig stor oppgave å være kontaktlærer, og derfor så har vi også ønsket fra begge sider, både ledelsen og personalet, å synliggjøre det i arbeidstidsavtalen ved at vi har ekstra tid til å prioritere de oppgavene som tilhører den kontaktlærerjobben. Og en av oppgavene er trekantmøter som vi har jevnlig, der vi samarbeider lærer, altså kontaktlærer, da, rådgiver og trinnleder om enkeltelevers utvikling, spesielt da med tanke på de som trenger et løft, eller som viser en endring, ja, følger godt med. Og det har også den funksjonen at kontaktlærer ikke er alene om jobben og trekant. Ja. Vi har også læringssamtaler med elevene våre, som er satt for å følge dem tett opp, og det er det satt av en time i uka til. Så, når det kommer til samarbeid om det faglige, så har vi da organisert oss i faglag, og det er da en gruppe lærere som har samme fag på samme trinn, som møtes ukentlig, og dette er timeplanlagt, sånn at det skal være forutsigbart. Vi slipper å avtale fra gang til gang når vi skal møtes og når det skal være og hva det skal inneholde. Det ligger fast i timeplanen vår. Og målet med det er å planlegge undervisning sammen og evaluere undervisning sammen. Og det ligger jo en mulighet for å effektivisere arbeidet der, at vi tar hovedansvaret på tur, på omgang, vi lærere, og så ligger det også stort potensial for faglig og pedagogisk utvikling. Fordi på faglaget så trekker vi veksler på hverandres erfaring, enten vi er nye i yrket eller har vært der lenge, og også på de forskjellige fordypningene vi har innenfor faget vårt. Det er da naturlig at vi har ansvar for de periodene hvor vi selv har fordypning i utdanningen vår eller i form av andre kurs. Da. Og der, det har fungert veldig fint. Vi får på en måte lære av hverandre, og det er også slik at vi kan hente opp tre teoretiske input vi har fått på fellestid, for eksempel, om det å bygge et inkluderende klasserom, eller om hvordan legge opp til faglige oppgaver som også har en sosial effekt, da, effekt på det sosiale miljøet. Sånne ting, eller vurdering som jeg har hatt veldig mye om siste år. Så er det også slik at det var sagt innledningsvis her at det med rommet for å kunne velge selv kan man ønske å legge vekt på i sin undervisning, det har vi også. Vi er ikke nødt til å gjøre akkurat det samme, og det er naturlig at vi gjør litt forskjellig basert nettopp på det at vi har forskjellige erfaringer og forskjellige fordypning, så tenker jeg at det er helt naturlig at vi bruker kompetansen vår i klasserommet i størst mulig grad der det er mulig. Ja, så de faglagene var vi ganske tidlig ute med, i hvert fall i videregående sammenheng. Vi ser jo at det er mange skoler som har den samme måten å tenke på nå, og det har vi aldri fått noen tilbakemelding fra noen lærere om at det ønsker de at man tar bort, de funker. Og så er det her med å skape en sånn sammenheng og relevans i resten av møtetiden. Og der tenker jeg at en av mine viktigste jobber er også som rektor at det skal være en rød tråd i det vi gjør. Og jeg må skjerme oss, for det er enormt mange som vil inn i skolen, ikke sant?
vi får henvendelser stadig vekk av folk som vil samarbeide, ikke sant, bedrifter, og som kommer med spennende prosjekter som det er vanskelig å si nei til. Men det er den der å øve seg på å si at nei, ikke nå, alltid si tid, og så på en måte skjerme skolen sånn at vi får holde fokus på det vi har valgt å prioritere. Så det var vel egentlig det vi rakk. Tusen takk skal dere ha så langt. Det er altså fortsatt mulig å stille spørsmål i chatten, og det kommer en mulighet for en samtale også. Noen ønsket at de tillitsvalgte skulle presisere hvilken fagforening de representerte. Are svarte i chatten at han representerer Utdanningsforbundet. Jeg vet ikke om Maria fra FUN også vil kort si hvilken organisasjon du tilhører. Jo, det er Utdanningsforbundet som for så vidt er jo vi som forhandler arbeidstidsavtalen. Det er kun vi som gjør det. Ja, for det er sikkert den største der. Altså, takk skal du ha. Og for ordens skyld bør vi kanskje så nevne at, som mange av dere sikkert vet, så er Oslo et eget tariffområde, hvilket betyr at Oslo har egne både tariffavtaler og arbeidstidsavtaler. Så når vi snakker om SFS 2213, som har KS som motpart, så er det i Oslo kommune annerledes fordi de ikke er medlem av KS. Takk til dere så langt. Vi har fått eksempler fra to skoler på hvordan de snakker om arbeidstiden, og hvordan de tenker om arbeidstid. Vi skal få et forskerblikk på arbeidstid i skolen. Og da har vi med oss Eli Tronsmo, som er postdoktor ved Universitetet i Oslo. Og du har i ditt doktorgradsarbeid ikke primært sett på arbeidstiden, så vidt jeg skjønner, men du har sett altså noe med nettopp dette med tidsbruk i profesjonsfellesskap og blant lærere. Vær så god, Eli. Takk for invitasjonen, og dette har jo vært utrolig spennende å sitte og høre på alle disse viktige innslagene og disse ulike erfaringene. Ja, jeg har sett mye på profesjonsfellesskapet med en doktorgrad, og da er jo tidsdimensjonen selvfølgelig en veldig sentral del av det. Men jeg tenkte jeg skulle starte litt mer sånn generelt ute i forskningen. Altså, hva sier forskningen om lærersamarbeid, hvis vi kan oppsummere det litt sånn quick and dirty? Og da er spørsmålet, hva sier forskningen om lærersamarbeid, i den grad man kan liksom si noe om det på noen minutter? Altså, det finnes ganske mye forskning på lærersamarbeid, og det finnes flere internasjonale oppsummeringer. Kanskje det man kan sitte igjen med som en sånn hovedkonklusjon fra disse, og som man kan si mer eller mindre med sikkerhet, er at lærere som samarbeider godt om kjerneoppgaver i skolen, og når jeg sier kjerneoppgaver i skolen, så er det typisk elevforståelse, læreplanarbeid, læreplanforståelse, vurderingsspørsmål og så videre. Men når lærere samarbeider godt om slike størrelser, så gir det positive utslag for elevene. Og det gjelder ikke bare læring, men det gjelder også trivsel. Og denne sammenhengen, den har man funnet igjen og igjen på tvers av landegrenser, og på tvers av distrikter og på tvers av skoler. Så at lærere som samarbeider godt om kjerneanliggende i skolen, de støtter hverandre, de gir hverandre inspirasjon, de får til en felles forståelse for de problemene og utfordringene man står overfor. Og ikke minst så får man hjelp og støtte til å utvikle sin egen praksis. Så omfattende forskning viser at profesjonelle skolefellesskap er produktive når de, for det første, er orientert mot elevenes læring og utvikling. Og det første der tenker jeg er veldig viktig, fordi at det er jo ikke sånn at man skal sitte og lage faglige fellesskap for fellesskapets skyld, det er jo fordi at man skal ha kjernevirksomheten som et endelig mål. Det er for å styrke elevenes læring og utvikling og lage skikkelig god undervisning at man samarbeider. Det andre poenget, eller punktet som man har sett, er at det som er produktivt ved fellesskap er at man roter til, stiller spørsmål ved, problematiserer eksisterende praksis. Og dette henger kanskje litt sammen med et av de spørsmålene som Jo reiste i stad. Altså, er det rom for at man går litt sine egne veier, eller blir man for like i dette fellesskapet? Og det tredje man har funnet er at
at fellesskap som utvikler felles standarder og felles objekter, altså at man har noen felles problemkomplekser, de også er produktive mer enn andre. Så det er mange gode grunner til å jobbe systematisk og godt med sterke faglige fellesskap i skolen. Men så er jo spørsmålet da, er samarbeid alltid av det gode? Og det er det faktisk heller ikke. Det finnes ganske mye forskning som også har vist og dokumentert de mer problematiske sidene ved lærerfellesskap. Og det man har sett da, er at ja, lærersamarbeid er bra, men det kan også innebære for eksempel en sånn type stilltiende enighet, hvor man slutter å stille spørsmål ved måten man alltid har gjort det på, eller det kan også innebære at man sementerer dårlige praksiser, og noen fellesskap de forhindrer også nytenkning. Så det er en del studier som har dokumentert at lærerfellesskap ofte kan bli sånne enighetskulturer, og at man ofte bekrefter hverandre personlig og støtter hverandre, noe som selvfølgelig er viktig, men at man gjør det på bekostning av å utfordre hverandre faglig. Da. Så produktivt samarbeid, og da mener jeg igjen på det igjen, det er samarbeid som alltid har elevens læring og dypere forståelse som endelig mål. Det er skikkelig, skikkelig krevende. Det skjer ikke av seg selv, og det er ikke sånn at gode fellesskap oppstår selv om man får satt av tid til å sitte på team. Og det er jo kanskje noe av det som er det aller viktigste. Så en sånn liten, hva skal jeg si, takeaway message er at skoler og skolefellesskap som lykkes, de er gode til å gjøre skolens problemkomplekser til gjenstand for felles utforskning og analyse. Og noen, i forskningen taler man ofte sånne problemkomplekser for et objekt. Mette kalte det for en omforent forståelse, at man rett og slett er litt enig om hvilken utfordring er det vi jobber med nå. At man snakker nøye gjennom det, så man vet at man jobber med det samme. Og det andre handler om dette med tid. Altså, i en skole så er tid alltid et knapphetsgode. Så det å ta regi over kollektiv tid, som kan bety at man veksler mellom rask og langsom tid, det vet vi er helt nødvendig. Og i skolen så er det veldig mange oppgaver som krever umiddelbar løsning. Det krever veldig mye sånn rask reaksjonsevne. Og det kan gå på bekostning av den langsomme tiden, som handler om at man kanskje holder i prosesser over tid, at man tåler at det bytter imot, og at man ikke finner løsningen med en gang. Og samtidig så kan man jo heller ikke være i den langsomme tiden hele tiden, fordi at alt profesjonelt arbeid krever jo også raske beslutninger og handling. Så det jeg tenker på, når man skal tenke på skolenivå, eller kanskje skoleledernivå, så blir det dette med å ta regien på denne kollektive tiden ekstremt viktig for hvordan man jobber i møter. Og så tror jeg også, når det gjelder tid, at man skal våge å tåle at det foregår mange tidslogikker på samme tid i en skole. At kanskje i ett team så er man inne i en ganske langsom og utforskende prosess, mens man i et annet team kanskje parallelt kjører på med et relativt raskt tempo. Men det å løfte frem andre sider av tid enn å telle minutter, det tror jeg er veldig vesentlig. Det var egentlig det som jeg hadde å dele med dere nå, men jeg blir gjerne med på samtalen videre. Tusen takk for det, Eli. Som alltid, jeg holder på mitt hode oppklarende. Jeg håper at det er for denne som hørte dere. Jeg vil gjerne at alle dere som er bidragsytere slår på kameraene dere, så skal vi åpne for en liten samtale. Mens dere gjør det, så er det et spørsmål som har kommet inn i chatten som ikke vi har svart på enda. Jeg tror vi skal rette det til Are, fordi du presenterte jo en plan eller en ramme for Hammer skole. Og kanskje kan Are, kan du svare på spørsmålet, hvor mye tid alene for seg selv har en faglærer med kontaktlæreransvar til rådighet i løpet av en sånn uke på skolen du skisserer for oss?
Kan du kort si noe om det, Are? Ene tid har læreren. Ja, det kommer litt an på hvor mye bunden tid man har, og hva man tenker er liksom starten og slutt på skoledagen og sånn, men utifra sånn som timeplanen min ser ut, så det avhenger jo litt av hva slags fagkombinasjoner man har også. Utifra sånn som min timeplan ser ut, så har jeg ja, cirka 8 skoletimer, tenker jeg. 8-9 skoletimer. Nettopp. Det er innenfor bunden tid, da, vil jeg merke. Og det er et vesentlig, og vi kan, altså, som jeg sa, vi skal ikke primært jobbe med, eller si noe om arbeidslivsavtalen, men jeg regner med at dere som hører på også er kjent med at arbeidslivsavtalen for lærere tar utgangspunkt i et vanlig arbeidsår, som er ca. 1680 timer, det er det i hele arbeidslivet. Og så har man altså sagt at en viss timetall per uke kan arbeidsgiveren binde på arbeidsplassen. Lærere har jo som kjent 43,5 times arbeidsuke, nettopp fordi at det som folk utenfor skolen kaller for vinterferie, er egentlig ikke ferie, men avpassering og så videre. Men jeg har lyst til å vende litt tilbake til spørsmålene som Jo dro opp her i starten. For Jo sa noe om han stilte noen spørsmål som kanskje kan være verdt å drøfte. Jeg vet ikke om du har lyst til å kommentere de selv. Jeg, Jo, om, nå fikk ikke disse innlederne spørsmålene dine på forhånd, men synes du allikevel at de har berørt spørsmålet du stilte om formål med samarbeidet? Eller møter og hvordan man skulle delta på dette. Har du blitt noe klokere, eller er det noen momenter som du har lyst til å løfte fram av det du har hørt? Altså, for meg så er det veldig fint det som Mette startet med her, var å si hvorfor. Hva er det vi vil med dette? For i veldig mye drøftinger om arbeidstid, så er nettopp tid det som er utgangspunktet, og man snakker om når man skal være til stede, i stedet for å snakke om hva skal man oppnå med dette. Og det er kanskje det som for meg er hovedpoenget, at det må være et formål med alt. Og så vil jeg understreke det med at en grense er også, jeg synes det er litt viktig, hvor mange møter man skal ha i løpet av en uke. Men det som for meg kanskje er det viktigste spørsmålet, det er hvordan man får til over tid at disse møtene, særlig de møtene som er mellom lærere og ikke ledes, at de ikke blir konserverende, at de ikke stagnerer, og at de er ikke overfladiske, men at de hele veien er også de lærerne, og at man snakker profesjonelt når man jobber sammen. Og det er det som jeg ser på som en av de største utfordringene i å få til i skolen der. Dette tangerer jo det Eli også sa om at en samarbeid kan bli en slags, du brukte uttrykket enighetskultur, at man kan bekrefte hverandre. Jeg har lyst til å utfordre Maria Moen, som også snakket om dette med faglag, og jeg tror du berører dette her, den tiden man har som lærer sammen. Blir det en slags enighetskultur, eller blir det en konstruktiv, et sted man konstruktivt og respektfullt utfordrer hverandre? Hva slags erfaringer har du med det? Min erfaring er at det er veldig konstruktivt, også ganske fleksibelt. I og med at vi styrer det selv, så er det klart at vi har en plan før vi kommer inn i de møtene, men det kan også hende at vi kaster planen, ikke sant? Når vi ser at et undervisningsopplegg ikke har gitt de resultater som vi ønsker i det vi måler det, så kan det hende at det er hensiktsmessig å gjøre om på det årshjulet vi har da, for undervisning, fordi vi nådde ikke det målet vi, for eksempel, altså, som vi er avhengig av å nå, da. At det for eksempel i norsk kjenner til hva et kortsvar er, og hvordan det ser ut. Sånne type ting. Vi ser generelle mangler ved, ja, sikkert undervisninga, så tar vi tak i det. Sånn at det er like så mye av denne her evalueringa av hva vi driver på med og hvorfor, som er viktig for disse faglaga. Kan jeg bare tilføye noe, Bjørn? Vi har jo også sett, det her tror jeg er noe veldig mange skoler i Oslo i hvert fall kjenner på, og det er den her
hvilke plattformer skal vi bruke? Og siden vi både videregående og ungdomsskole, altså det OneNote, det Teams, det IST, Everyday, It's Learning, ikke sant? Så her har vi et stort behov for å rydde opp. Men der har vi nå for første gangen i år laget en sånn felles mal for årsplaner som alle faglag skal bruke, som som da skal sette en slags felles retning og noen rammer for faglagsarbeidet da. Så den har vi innført nå fra skolestart av, og så evaluerer vi den og ser hvordan den har fungert på slutten av skoleåret. Så der sørger vi for at det er i hvert fall noe som er felles, noen overskrifter alle skal følge og ha inn i sin mal for årsjula, eller årsplaner. Det er, så litt sånn felles føringer er det. Ja, men det er så klart et skjema er et skjema. Vi må jo også forholde oss til, til hva som er hensikten med å bruke det. Sånn at det. Men absolutt prøve det ut. Men jeg tenker også at faglaget, det er også en annen utfordring med faglag, og det er når det blir for mange paralleller. Ikke sant? Når vi er 8 norsklærere som skal bli enige om noe, så er det veldig krevende og kanskje mer hensiktsmessig å og dele seg i to. Ja. Det er litt sånne utfordringer også, 6 norsklærere. Det er litt mye. Ja, og det er jo vel, det dere også sier alle sammen er vel at dette med arbeidstid også er et forsøk på å strukturere kompleksitet, at det er en sånn kompleks skole, og jeg tror vi har fått eksempler på det her. Jeg vet ikke om du eller jeg har lyst til å kommentere noe om dette med, her har vi fått 2 eksempler egentlig fra Fyrstikkerlens skole med både faglagene, hvordan de jobber, vi fikk noen eksempler der, og dette her med innrammingen via en, ja, via et skjema eller en struktur. Kan du si noe om dette med lærersamarbeid i det? Det er jo veldig spennende å se at dette kan løses på forskjellige måter, og som Mette sier også her rett oppe på Hammer, at det er noe man som løfter frem hva som er det større formålet med det vi driver med. Det tror jeg er veldig viktig, fordi man kan fort bli litt sånn nærsynt og henge seg opp i bittesmå detaljer og sånn, så det der er å holde det der store bildet oppe er jo både krevende, men også utrolig viktig for den retningen og hvorfor man møtes. Og så synes jeg at spørsmålet til Jo, så kan det bli for mange møter, er helt legitimt, for det, altså, vi kjenner alle til hvor utmattende og frustrerende det er å sitte på møter hvor man egentlig lurer veldig på hvorfor man er der. Og det er jo ikke spesielt konstruktivt, hverken for elevene eller for lærerne eller for noen. Så tenkte jeg en annen moment, og Jo var også litt opptatt av å si dette her med at altså, verdibetydningen av at møtene blir faglige, og at det ikke blir overflatiske diskusjoner, det tenker jeg er veldig viktig. Jeg tror at det henger sammen med noe man har sett i forskning, at jo mer fagbegreper man har å jobbe med, jo mer faglige blir også samtalene. Så det er også et viktig moment å ha med inn i dette med måten man skal jobbe faglig om og strukturere møter godt, at man har gode begreper å jobbe gjennom og jobbe med, og at noen kanskje tar ansvar for å få inn nye begreper som er i kontakt med større kunnskapsutvikling i feltet, enten det handler om vurdering eller om det handler om å lage skikkelig godt undervisningsopplegg innenfor et fag. Det er også en ting jeg tenkte at altså, i fravær av faglige begreper så blir samtaler ofte hverdagslige og veldig sånn, ja, ofte personlige og plattete. Og så tenker jeg også at når det gjelder dette med hvordan man bruker møtetid, så finnes det jo en helt arsenal av verktøy for hvordan man lager gode møter. Og dette vet jeg at mange skoleledere kan veldig mye om, og etter hvert også mange mellomledere kan mye om det. Men der finnes det i hvert fall både ressurser og kunnskaper på hvordan man jobber produktivt med møter. Så jeg tenker det er også et veldig viktig aspekt ved det vi snakker om nå. Tusen takk for det. Vi nærmer oss slutten. Jeg har lyst til å ha et oppfølgingsspørsmål for det du sier, Eli, eller det Jo stiller spørsmål om antallet møter. Og jeg har lyst til å henvende deg til Are. Dere på Hammer viste jo en ukesplan med ganske mange møter. Det var delvis noen var faste og noen var litt løse og så videre. Og jeg vet ikke om noen vil bare tenke at dette er mange møter. Og spørsmålet til deg, Arne, er om lærerne opplever det, eller om det er noe med kvaliteten og innholdet på møtene som eventuelt gjør at de ikke opplever det. Kan du si kort noe om det?
Ja, det korte svaret at mitt inntrykk at lærerne ikke opplever at det mange møter, men det henger jo mye sammen med litt det jeg var inne på, at vi har møter når vi trenger det, og hvis vi finner ut sammen, som Eli sa også, vi har et ansvar alle sammen for å si fra hva vi har behov for, sånn at det blir meningsbærende for alle, så har vi ikke noe lengre møter enn det vi trenger. Jeg nevnte så vidt dette med lærende møter, og det handler egentlig veldig mye om det vi har snakket om i dag, at alle er med på å lage felles rammer, alle møter skal være konstruktive, vi skal evaluere møtestrukturen regelmessig, og så videre, sånn at det hele tiden oppleves så meningsfullt som overhovedet mulig for alle involverte. Da tror jeg ikke vi rekker mer i dag. Vi skal respektere folks arbeidstid ved å si at vi slutter når møtet ferdig. Og om 7 sekunder, det klokka 3:30, så vi sier takk for oppmerksomheten og ønsker dere en god ettermiddag.